Ok, velkommen til en ny episode av Chessen. Vi utenfor Coop Mega, a.k.a. Moop Kega, og skal teste ut varmdisken. Den bedre enn Spars? Den bedre med Nys? Hvem vet? Vi og tester, så du slipper. Da maten servert. Vi har fått satt oss godt til rette. Jeg klar til å teste baconburgeren først. Vi har bestilt baconburger, spaghetti carbonara og kyllingvinger. And you know I like my chicken wings. Uansett, la oss gøvle ned på denne baconburgeren først. Sure, it's a lot of goddamn bacon in that one. Ok, jeg skal innrømme det. De starter litt over forventningene mine. Kunne hatt mer bacon, jeg skal si det med en gang. Jeg er en pasta carbonara mann. Eller jeg en pasta mann. Altså spaghetti. Ja, uansett pasta jeg eter ass. Altså jeg vet ikke helt ass. Ikke så imponert enda, men de kan redde seg inn. Rens det ned til beina, folkens. Det skal ikke være noe igjen av kyllingvinger. Da er det bare... Da kan du bare ikke, hvordan, du kan bare ikke spise kyllingvinger. Så spiser den til beina. These are wrestling my jimmies. Red Bull gir deg kyllingvinger. Er det sånn det uttrykket går, eller? Ja, det som suker nå. Kyllingvingene kom inn for the save, ass. De fløy opp karakteren, det skal jeg si. Ok, nå skal jeg tenke litt, og så skal jeg vurdere dette faenskapet. Som vurdering så virker det billigere enn det er. Dette her lite mat for mye kroner. Relativt lite smak til å være så mye fett. Kyllingvingen imponerer mektig og flyr opp karakteren til en svimlende 5,6. Dette suger!